Ok, så målet er å ta rett og slett Oblig 3 og gjøre det om til en databasebasert løsning. Og så var det vel et poeng at man nå skulle tillate å slette et spørsmål og vise antall besvarelser, men ellers så var det helt identisk. Så hvis man tar det som utgangspunkt, så må man jo gå gjennom koden, og hver plass hvor man leser ting fra fil, så må man bytte det ut med database. Så hvis jeg går ned igjennom mine viktigste funksjoner, så ser jeg i hvert fall at ok, i den oversiktsvisninga så har jeg en bit hvor jeg løper over alle tekstfilene mine for å hente ut besvarelsene, så der må jeg gjøre et eller annet. Helt åpenbart. Når jeg skal vise én med svar og spørsmål, så bruker jeg jo file for å hente det ut, så her må jeg gjøre et eller annet. Og samme når jeg viser alle, som jeg for så vidt tok vare på, jeg tror ikke jeg spurte om det egentlig i den oblingen her, så bruker jeg også det. Og når vi går viser selve spørsmålet, så er det akkurat det samme. At jeg henter inn det, og det er det jeg må bytte ut. Og det er det jeg har gjort. Jeg har gjort det litt banalt. Jeg har sagt at ok, her har vi en løsning som fungerer godt. Jeg bytter ut der hvor jeg leser og skriver til fil, og gjør det om til database. Da vet dere for så vidt at helt på slutten her, at når jeg er ferdig, hvis jeg er finished, så må jeg vel lagre det her på et eller annet vis. Og det gjør vi her nede helt til slutt. Der, ja. Det som gjør det litt enkelt for meg, er at jeg rett og slett gjør det. Altså, jeg bytter ut de filoperasjonene med databaseoperasjoner. For eksempel så velger jeg, når jeg lagrer svar, så gjør jeg det helt til slutt i én operasjon. Jeg lagrer ikke for hvert enkelt steg, som kanskje kunne vært fristende. For det er jo for så vidt én spørring for hvert svar, ikke sant, for å sette det inn, men jeg valgte å gjøre det når jeg var ferdig med spørreundersøkelsen, for å bevare strukturen, for å gjøre det så enkelt som mulig. Så med det som utgangspunkt, så er det egentlig bare å definere seg tabellene og sette i gang. Sånn konfigurasjonsmessig så hadde jeg jo tidligere en Q-file som inneholdt navnet på spørsmålene mine, og en mappe som inneholdt resultatene, og de har jeg ikke lenger. Nå har jeg databaseinformasjon istedenfor. Så nå hopper jeg over til løsninga mi. Tjohei. Så konfigurasjonen, den har vi bytta ut med databasenavnet, som jeg kalte questionnaire. Og så brukernavn og passord. Og tabell, det er ikke del av konfigurasjonen, men du kunne tenkt deg faktisk at til og med tabellnavnet for svaret av spørsmåla var konfigurerbart. Det er ikke så dumt. Og det hadde funka like bra for det, men jeg droppa det. Så har jeg nå den her state array mitt, da, som jeg lurte på om jeg skulle kaste ut, eller hva jeg skulle gjøre. Jeg bare valgte å beholde det, og så brukte jeg det til én eneste ting. Og det er jo litt dustete, da. Men inni den så tok jeg vare på databaseforbindelsen. Mange av dere har bare brukt en global variabel som heter tilkobling, og det er helt greit, altså. Jeg dytta den inn i state area, for da slapp jeg å endre koden fra tidligere. Så den der init db-funksjonen, den oppretter bare forbindelsen og bruker den konfigurasjonen. Så det er bare dilldall. Hovedstrukturen er jo uforandra. Enkelt og greit. Bortsett fra at jeg har hivd på en kommentar på linje 45, bare for å si fra at den der display page-funksjonen, den faktisk viser HTML-en. Og det er der hvor de, hvis du skulle tenke malmessig, da, der kunne du istedenfor sagt include en eller annen mal. I forhold til det vi prata om før pausen. Og så når jeg er ferdig med å vise sida, så lukker jeg databasekoblinga. Det er hovedstrukturen. Helt uforandra, bortsett fra at jeg åpner databasen før jeg setter i gang, og lukker den på slutten. Ellers så er det akkurat det samme. Og det er litt viktig for meg at jeg prøver å gjøre så lite som mulig endring. Og så er det bare å da dukke ned i de forskjellige funksjonene.
Og da tror jeg vi skal begynne med å se på spørreskjema først. Så tar vi administrasjonen etterpå. Ja. Hva inneholder den tabellen min? Det er det jo ingen som vet. Det har jeg heldigvis definert i InitDB. Så den har vi vel på slutten et eller annet sted. Her har vi den. InitDB, den oppretter en forbindelse. Og så for å være helt sikker på at det ikke blir noe rot, så sier jeg for at tegnsett skal være UTF-8. Det er ikke så dumt, altså. Hvis vi faktisk opererer med UTF-8, så kan vi si fra til MySQL at det er det vi holder på med. Hvis jeg har klart å få til en forbindelse, så oppretter jeg de her tabellene mine hvis de ikke finnes. Hvis dere oppretter det manuelt, så må jeg i hvert fall på et eller annet vis få bli informert om hva strukturen er, sånn at jeg klarer å rette på en fornuftig måte. Men det her er også tabellen questions. Den har en ID for hvert enkelt spørsmål, og en type og en tekst. Teksten er altså selve spørsmålsteksten. Og jeg har ikke brydd meg om versjoner av spørsmål og sånne ting. Jeg har som sagt gjort det enkelt. Enkelt og greit. Så hvordan du behandler versjoner, det kan du velge sjøl. Du kan begynne å legge til en ny kolonne som forteller hvilken versjon det er. Eller så kan du begynne å holde styr på ID-en og litt sånn osv. Så eller så kan du definere spørsmål. Altså, det er så mange muligheter her. Det er ikke sentralt. Men vi trenger altså en ID, som er en primary key. Og så har vi bare typen og teksten. Spørsmåla, nei, unnskyld, svara. De også er det jo fint hvis har en ID. Og da blir det en ID som løper over absolutt alle svara på alle brukerne som er inne. Det er jo kjekt å ha en primær nøkkel inne der. Og så trenger vi den nøkkelen som peker tilbake til hvilke spørsmål du har svart på. Så det er den question ID, det er en foreign key som peker tilbake. Du kan faktisk overleve uten den. Fordi at du kan ta sjansen på at tabellene hele tiden er riktig sortert. At tingene kommer i samme rekkefølge. Så du henter ut spørsmåla, så kommer de i den rekkefølgen du har brukt de. Og svaret er jo lagt inn i den rekkefølgen. Så hvis alt sammen kommer i riktig rekkefølge overalt i koden din, så trenger du faktisk ikke joine. Eller gjøre noe som helst. User, det er en eller annen ID for han som har svart. Vi skal jo komme tilbake til hva vi kan bruke som ID, men et eller annet for han personen som har svart på alle spørsmåla i spørreundersøkelsen din. Og tekst er nok en gang svaret. Bla, bla, bla. En annen generell kommentar til den koden her er at jeg har ikke orket å sjekke feilbetingelser. Det er selvfølgelig idiotisk, ikke sant? Men det har jeg altså ikke gjort. Men det bør dere gjøre. Men nå har jeg som sagt hatt litt dårlig tid, så jeg har gjort så lite jeg kunne. Jeg har vært stolt av det. Jeg har vært veldig fornøyd med at jeg har fått til det. Så hvis vi... Det første vi gjorde var i den her, om vi skulle vise spørreundersøkelsen, var å lese spørsmålene fra fil. Og da vet vi at det ekvivalente da, det blir å hente ut spørsmålene. Select star from questions. Og bare kjøre den. Og hvis du nå har vært litt fornuftig i da, tabellen din, gjort sånn som jeg, at jeg har kalt kolonne for type og tekst, så kan jeg bruke MySQL fetch assoc, og så sier jeg bare at questions i er rett og slett en rad som du henta. Fordi at den raden har allerede type og tekst, sånn som jeg ønsker. Mange av dere måtte gjøre masse mikmak, eller i hvert fall sett litt forskjellig, fordi at dere ikke hadde kolonnenavn som matcha det dere har brukt i koden tidligere. Du sparer litt arbeid på det, men ikke noe sånn voldsomt. Og med det der på plass, så er resten av koden uforandret for å vise. Ikke sant? For nå har jeg rett og slett det samme array som tidligere. Hvis jeg hopper elegant tilbake til hit, og så scroller vi litt, til omtrent her. Så her gjør jeg akkurat det samme. Og jeg finner ut det array som inneholder spørsmål. Og nå har jeg gjort det med database istedenfor. Så ingenting av resten av koden er endra før jeg kommer til lagring av det her. Da er det én liten kommentar til den koden her, da. For de som er nazinøye. Og det er at det er litt ineffektivt.
Fordi at den her spør jo etter alle spørsmåla hele tida. Mens egentlig så trenger vi jo bare det ene spørsmålet for det steget vi ser på. Så hvis vi er fryktelig nøye, så hadde vi skrevet om koden sånn at vi bare hentet ut akkurat det ene spørsmålet. Men da måtte jeg samtidig endre koden min, og det ville jeg ikke, for jeg ville at dere skal se hvordan koden har endret seg på en lett måte. Så det er grunnen til at jeg ikke gjorde det, men sånn logisk sett så skulle man bare hente ut det ene spørsmålet man var ute etter. Ikke alle. Når vi skal lagre det her greiene, som vi tar et eller annet sted her nede. Hvor har jeg gjort det? Ja. Ja, her er vi finished. Den skriver ut svaret akkurat som før. Og questions array, det er akkurat det samme som tidligere, så der er det ingen endring. Og answer, det kommer fortsatt fra session. Så det er ingen endring her, bortsett fra at vi bruker SQL for å sette det inn i databasen. Så jeg insert into answers. Og så trenger vi som sagt ikke ta med den kolonna som auto-inkrementeres. Og så ser dere at jeg har vært kjempeflink at jeg har brukt statements her. Prepared statements, i stedet for å dytte svaret rett inn og la de her folka tulle med databasen vår. Så derfor så ser dere at jeg bruker MySQL i prepared, og at jeg bruker bind parameters, og sier for at ID'en er en integer, og de andre er strenger. Og så, det som er flott da, det er at når du bruker en prepared statement, så kan du gjenbruke den igjen og igjen, bare ved å endre verdiene. Så her nede, på 223, så kjører jeg den samme spørringen på nytt og på nytt, men med nye verdier, fordi at jeg har brukt prepared statements her oppe. Så hvis noen lurer da på hvorfor kan jeg kjøre den samme spørringen på nytt der, så er det rett og slett fordi at den bindingen som jeg gjør på linje 213, der oppe, den er ved referanse, så når jeg oppdaterer QID der, oppdaterer answer, så blir det rett og slett oppdatert i den prepared statement. Så når jeg kjører den, bang, så bruker den de nye verdiene. Så jeg gjør spørringen klar her oppe, og så eksekuterer jeg bare her på linje 23. Det er den eneste koden jeg har hver gang. Så der synes jeg da at jeg fikk en liten ekstra gevinst ved å bruke prepared statement. Ryddig kode og sikker, det er den. Det er fantastisk. Hva er ulempen? Jo, hvis jeg ikke hadde kommentert det her, så hadde det vært litt uklart hvorfor det virket. Men det er rett og slett som sagt at den, når du binder her oppe, så er det med referanse, så når du oppdaterer de verdiene, så blir de brukt på nytt. De nye verdiene. Ja, ja, det var det. Så det var behandling av spørreskjema. En select statement for å hente ut spørsmålene. Bygge opp det samme array som tidligere. Lagringa, en insert into for hvert eneste svar, men jeg gjør det helt til slutt, når jeg er finished med hele skjema. Ellers har jeg ikke endret på en ting. Alt er likt fra forrige opplegg. Og så er det det med user da. For dere ser her på 210, så henter jeg ut, prøver jeg å finne en unik ID for en bruker. For alle de svarene som brukeren putter inn må jo legges til samme bruker, sånn at vi kan få ut svaret for han etterpå. Og så må vi ha den unik. Og vi kunne rett og slett begynt å telle oss oppover med 1, og så spurt databasen, ikke sant? Hva er den største som har vært brukt så langt? Og så økt med 1. Hele veien så kunne vi gjort det. Ulempen med det er at du får en race condition, for hvis det er to stykker som svarer på spørsmålene samtidig, og så spør de begge to databasen, hva er den siste ID'en som er brukt? Jo, det er 32. Ah, supert, da bruker vi begge to 33. Og så lagrer de med 33, og det går jo helt fint, bare at du får da en dobbelt lagring av 33, to brukere som blir brandet sammen. Så det er, den enkle måten å gjøre det på, er faktisk å introdusere en tabell til, en brukertabell, som inneholder en ting, som er ID. Og så lar du MySQL auto-inkrementere den, og da får du ikke noen race condition, for det går ikke an. Det er MySQL som lokker databasen, og
Men opprette én tabell bare for å inneholde ID-en? Nei, svarte. Vi må nok klare å finne på noe lurere som ikke er så utsatt for race condition. Så da syns jeg var veldig fornøyd med at jeg fant ut at session-ID-en, den har en veldig fin egenskap. At på et gitt tidspunkt så er den unik. Fordi at alle som er inne på systemet ditt, de har unike økter. Det passer P og P på. Hvis ikke så ville det blitt konflikt mellom de forskjellige brukerne. Så alle som er inne samtidig, har unike økter. Så hvis jeg bruker session-ID, så er jeg nesten helt sikker. Det eneste er at du kan tenke deg at P og P på et eller annet tidspunkt har gått runden og kommer tilbake og bruker session-ID-en på nytt. Om det er 14 dager seinere eller 14 år, det har ikke så mye å si. Men det er det eneste tingene jeg må ta hensyn til. Så det er det jeg gjør. Så min første tilnærming på get user var rett og slett å hente ut session ID. Og jeg er ganske sikker på at det ville ha funka ganske så lenge. Men det er litt dumt hvis du plutselig får rot. Så det jeg gjør, det er at jeg sjekker brukere. Jeg bruker select distinct da, for å slippe å få duplikater. Og så sier jeg at jeg henter ut alle de som begynner med den session ID-en som jeg har nå. Og så hvis jeg får svar på at den har vært brukt før, så henger jeg på underscore og neste. Så det er den samme verdi, samme tanke som dere hadde. Så hvis session ID-en var, la oss si B da. Dere er klar over at det ikke er B, for det er mange tegn. Men hvis B har vært session ID-en, og så seinere oppdager jeg at den var brukt, så hang jeg på bare én. Hvis jeg på et seinere tidspunkt, lenge etterpå, fant på at både B og B underscore én var brukt, så ble det to. Som sagt, jeg gjør det her for å unngå race condition. Derfor bruker jeg session ID. Og så for å være helt paranoid, så passer jeg på at visen har vært brukt før. Men som sagt, det er bare session ID hadde funka helt supert, altså. Lenge. Helt til du var uheldig. Det som er også litt fint med den spørringa på 285 der, da, er at du bruker like istedenfor er lik. Og da betyr det der prosenttegnet at den starter med, og så kan avslutte med vilkårlig. Så i det eksempelet her, da, hvis vi har de brukerne B og underscore 1, så hvis du sier like B prosent, så matcher du alle de tre. Det er poenget. Og hvis jeg da passer på å ta de der distinct, så får jeg bare de tre der. Og hvis jeg får, for eksempel hvis jeg får tre stykk, da vet jeg at det er den neste ID-en min, for det er så mange jeg har brukt. Det der er på en måte B0, B1, B3. Og når jeg vet at jeg har brukt tre, så vet jeg at neste ledige er tre. Det er derfor jeg sier bare så enkelt på linje 287, så sier jeg count. Hvilken verdi har det her for dere? Nei, jeg vet ikke. Dere ser like. Det som er litt viktig, er at man er litt oppmerksom på det her med race conditions i alle fall. At hvis man velger å ta en enkel løsning, så bør man i hvert fall kommentere det i koden. At her har jeg valgt en enkel løsning som helt åpenbart har et problem hvis det er to samtidige brukere som gjør det samme akkurat samtidig. Og det Ja, den vil låse, men det ikke når du gjør en select. Nei, den tillater masse spørringer samtidig. Men du kan fortelle meg SQL-lokket. Det kan du gjøre. Jeg er faktisk ikke sikker på hva som er standard. Hvis jeg skal være helt ærlig, så skal jeg si det at jeg er ikke sikker på hva som er standard. Men du er ofte så vil du ikke tillate å låse. Fordi at det vil gjøre at det blir lite responsivt. Altså har du en tung spørring som tar 5 sekunder, og de andre må vente på den. Jeg tror standarden er at du ikke låser. Men det kan vi jo finne ut. Begge to kan lese. Ja da, jeg mener det altså. Ja. Nei da, det går ikke. Men poenget er bare at den lesinga som du bruker for å hente ut sist brukt, den skjer samtidig. Og med tanke på at det her kan ta litt tid, så er det en reell sjanse for at man kan komme i konflikt.
Så derfor så er det så fint å ta utgangspunkt i sessionen av de som vi vet er unik der og da. De som er inne på systemet, de har en unik ID som er session ID. Og så kan du eventuelt rydde opp hvis det blir gjenbruk av session ID, og det er det jeg har prøvd å gjøre. Men som sagt, oppretter dere, eller for eksempel et vanlig system, så har jo brukerne en egen brukertabell, og da slipper du å tenke på det her, for da har du bruker-ID'en derfra som er unik. For da har MySQL tatt hensyn til å lokke i det øyeblikket du oppretter en ny database, en ny bruker. Yes, da skal vi ta litt admin overview. Så det første jeg vil ha, det er den siden her, som altså viser hvor mange brukere, 4 stykk, har svart så langt. Jeg har en lenke som viser alle spørsmålene. Og så har jeg faktisk også tatt vare på den fra forrige opplegg, som viser absolutt alle svarene, bare på nedover. Og så har vi de vanlige hvor du viser spørsmål og svar sammen. Og den første er en lenke som viser den, og den neste er en lenke som sletter den. Vi skal diskutere det her kjapt. Så for å få det til den her, så må vi hente ut brukerne rett og slett. Og da, for å gjøre det enkelt for deg, så bruker du Select Distinct. For da får du, altså en bruker som har svart på 4 spørsmål, hvis du ikke bruker Distinct, så får du ham 4 ganger. Og det kan du korrigere for i POP. Altså du kan passe på at array er unikt i POP, men det er på en måte mer effektivt å gjøre det i MySQL. Men bare for å ha sagt det igjen, i forhold til eksamen, så er det ikke noe pluss eller minus om man klarer å bruke distinct. Det dere skal kunne er å skrive select, rett og slett. Husker dere distinct, så gjør det enklere kode for dere, men det, jeg bryr meg ikke om det. Uansett, jeg kjører den spørringen først, ja. Helt i begynnelsen, fordi at jeg har lyst til å hente ut hvor mange det er. Så jeg bruker MySQL number results, og så dytter jeg det ut her på linje 62, at det er så mange brukere. Og så litt etterpå, så går jeg gjennom alle resultatene for å lage de her lenkene. Og da ser dere at jeg rett og slett, HTML-en min, det er li-element og slutt-li-element. Og så er det 2 lenker da. Den ene lenka, den peker til admin-sida, hvor operasjonen er å vise et svar, og hvor brukeren er gitt. Og det her er måten man gjør det på. Hvis du bare skal vise data, så lager du rett og slett en lenke som inneholder all den informasjonen du har, og så klikker du på den. Altså du klikker på den. Men den her er litt mer verre da. For her har jeg den andre lenken som er for å slette. Den peker også til admin-siden selvfølgelig. Dette er en admin-operasjon. Operasjonen er å ikke vise svar, men delete answer. Og jeg sier fra hvilken bruker det er på akkurat samme måte. Og det her det er den enkleste måten å gjøre det på. Det er rett og slett 2 lenker. Ikke noe skjema, ikke noe, altså det er ikke noe form-element og input og dill og dall. Det er rett og slett en lenke, og du henter ut verdiene fra get-area. Hva er det som er feil med den koden der? Nå tenker jeg på sletting, altså. Er det noen som ser hvorfor er det der feil? Ja? Det var kanskje at du kan teorien skrive inn den bare oppi datasign. Ja, det er den ene tingen, så det er helt riktig. Men det vet ikke du enda, om jeg i teorien kan, men det kunne vært sånn. Men det er helt riktig. Når du skriver det så enkelt som det her, så åpner du opp for cross-site request forgery. Altså at du rett og slett kan konstruere en lenke og sende den på e-post, og så tar administratoren og klikker på den, og så plutselig tar han slettet ting uten at han ville det. Det andre er at hvis Google kommer inn her, altså du glemmer å ha passord, sånn som jeg har, glemt. Og så kommer Google. Og så ser Google de her lenkene. Og det her er folk som har gjort det også. Google ser de her lenkene. Og for å indeksere innholdet, så må han besøke siden. Så da besøker Google den slettlenka. Og bang. Så er det slettet. Og så vil jeg bare si fra. Hvis du bruker get sånn som jeg har gjort her. Og du ikke har passordbeskyttet noe som helst. Og Google kommer på besøk. Så vil den gå inn på hver enkelt side. Og da faktisk slette alt. Så hvis vi hadde testet det her i virkeligheten, så hadde det skjedd. Så det er 2 ting som er feil med koden min.
Det ene er at du kan ikke bruke en get-forespørsel der, fordi at en get-forespørsel skal ikke ha noen bieffekt. Den skal bare vise data, den skal aldri endre data. Så det her må være post. Men jeg sa jo tidligere at jeg var dritlatt den gangen her, så jeg brukte get. Men akkurat for det med Google, det går vel an til å si at den ikke skal indeksere. Ja da, men poenget er bare at det er ikke alle som hører på det, så nå kommer hacky-wacky crawler og ikke bryr seg om hva du har sagt, så er det gjort. Det er rett og slett HTTP-standarden. Protokollen sier at en get-forespørsel skal ikke gjøre en endring til tilstanden på noe som helst. Den skal kun vise dataene. Endrer du en tilstand, legger til eller sletter ting, så skal det være post. Så det betyr at jeg var veldig, veldig lat. Så den her linje 72, den må da gjøres om til et input-element, og så må jeg egentlig putte en form rundt hele greia, sånn som du i hvert fall har gjort, Lars. Men som sagt, jeg synes det var like greit å diskutere den her feilen. Og den andre tingen som er som sagt feil, er at vi har ingen token her som beskytter mot cross-site request forgery. Og det gjør ikke post heller, så bare husk på det, selv om dere bytter til post, så er det like enkelt å angripe administratoren med å sende en lenke på e-post eller et eller annet. Så det å opprette sånne tokens og sånn, det har jeg hoppet elegant over. Det er masse litteratur der ute på det. Det er masse bibliotek som gjør det automatisk for dere. Publiseringsløsninger som Drupal, WordPress og så videre, de har funksjoner som lar deg opprette en token som du kan sjekke automatisk, så det er bare et funksjonskall og så videre. Men hvis dere glemmer det, sammen om du bruker get eller post, så er det utrolig lett å angripe en administrator. Men som sagt, det her er et lekesystem, så vi tok det ikke så tungt. Så det her lager lista mi. Grunnen til at jeg gjør det litt sånn enkelt, er at da blir det litt ryddigere når jeg skal behandle det etterpå. For det er alt sammen get-parametre, og jeg slipper å tenke på noe som helst. Hvis jeg hopper ned til å slette, ta den først da. Hva gjør den siden? Jo, den sletter selvfølgelig. Delete from answers, where user er lik spørsmålstegn. Noen gang, ja, det er litt flink da, jeg må bare si det. Jeg jukser litt, men jeg bruker i hvert fall prepared statements, fordi at denne oppleggen handler om databaser. Og grunnen til at jeg må bruke prepared statements her, er at bruker-ID'en er ikke et heltall, så jeg kan ikke kaste det til et heltall for å være sikker. Det er en tekststreng. Så i stedet for å begynne med regulære uttrykk og alt mulig sånn, så bruker jeg prepared statements. Så blir akkurat det samme. Jeg sier prepare, og så på 85 så binder jeg parametrene og sier fra at den ene parametren som jeg har der, det ene spørsmålstegnet, den er en streng som kommer fra getUser. Og user kommer altså fra URL-en her oppe, ikke sant? Det er den siste parametren jeg har her. User er lik. Det samme ser du hvis du går hit og ser helt nederst der nede. Det er ikke så lett å se, men det siste som står er user er lik, og så en lang ID. Vi skal trykke på den etterpå og slette, altså bare for å se at det funker. Så fordelen med å bruke prepared statements er at jeg kan bruke den der get-parameteren helt rått. Jeg trenger ikke gjøre noe som helst med den, jeg trenger ikke escape-en eller noe, jeg bare dytter den inn, og det er ingen sikkerhetsrisiko med det. Men dere ser at når jeg faktisk skal skrive en vennlig melding på skjermen, så er jeg veldig nøye igjen. Så da sier jeg at user, det er HTML special charts på den get-variabelen, for å være sikker på at det ikke skjer noe gærent. Og så ser jeg at jeg har tatt den executen der nede, i stedet for å ha den der oppe, det er ikke så farlig. Så sjekker jeg bare hvor mange rader har det her påvirket. Og der kommer du vel egentlig til det som du sa, Lars, at jeg kan tukle med ID'en oppi adressefeltet. Og det tillater jeg. Men hvis du skriver inn en ID som ikke finnes, så sier jeg bare fra at ingen rader blir slettet. Så det skal vi faktisk gjøre. Vi skal ta og kopiere den lenka der. Så går vi opp hit, limer den inn, og så hiver vi på et ett-tall bak. Eller et to-tall for den saks skyld. Og så fantes han ja, han toeren. Det er kjempebra. Da tar vi 22 da. Han finnes i alle fall ikke. Greit. Ja, veldig bra. Jeg glemte at jeg hadde holdt på med den samme sesjonen og lagt for det. Det er helt supert. Veldig bra. Ja, ja.
Det er veldig bra. Men nå ser du i hvert fall at poenget er at hvis du skriver koden din... Nå ser du at den funksjonen funker, den har du brukt på lengre nummer, sant? Ja, jeg vet det. Jeg vet at den funker. Men poenget er at hvis du gjør det sånn som det her, så har du sikkerhet ved at du bruker prepared statements, og så har du avslappethet ved at du bare sier at ok, du prøver å slette noe som ikke finnes. Who cares? Altså, du kan hacke så mye du vil med den URL-en. Du klarer i hvert fall ikke rote til det, men du klarer helt tydeligvis å slette ting som finnes da. Greit, og så kommer da den tingen som er litt viktig, og som jeg ikke vet hvordan dere har løst. Men det er når dere sletter noe, så må dere gi henne en tilbakemelding, det gjør jeg her, enten at det gikk bra eller dårlig. Og så må dere velge å vise en eller annen ny side. Og der er det to varianter å gjøre det på. Jeg har gjort det på den enkle måten, at jeg tar rett og slett og henter ut HTML-koden fra min oversiktsside, så det kommer nedenfor. Så det her, den biten kommer fra slettefunksjonen, og den neste biten her kommer fra den samme admin-funksjonen som jeg alltid bruker. Og så bare slår jeg sammen HTML-en som er generert, og så får jeg den siden her. Ulempen med å gjøre det her da, det er at hvis noen tar og frisker opp siden på nytt, så driver de og sletter på nytt. Riktig nok så går det ikke an, for den er jo allerede slettet, men det er en liten ulempe. La oss tenke at du lagrer da, i stedet for. Du lagrer en bloggoppføring, og så trykker du F5, for at du bare glemmer deg. Så laster du siden på nytt, og da lagrer du oppføringen på nytt, og på nytt, og på nytt. Så det som er vanligere enn det jeg gjorde, er å videresende. Så etter at du har slettet, så tar du vare på den der statusmeldingen, som er den øverste her. Tar du vare på den, for eksempel i session. Det er det enkleste. Ta vare på statusmeldingen i session, og så videre sender du tilbake til oversiktssiden. Men det, jeg synes det ble enda mer mikmak, så jeg gjorde det litt, noen gang litt enkelt. Men her kan vi jo si fra. Skal vi se. Better to redirect to page overview, overview page. Så det vil dere se veldig ofte. Når man gjør en sånn handling som endrer tilstand, så blir du videresendt til en annen side for å unngå at du er i stand til å gjøre den samme handlingen på nytt ved et UL. Eventuelt så kunne vi kanskje lagre en boolean i session, kanskje? Det kunne du, ja, men det gjør du ikke. Nei, det er ikke den måten du gjør det på. Men i alle fall det som er litt viktig da, det er at når du etter at du har slettet noe, så bør du ikke komme til en side som bare viser statusmeldingen og er tom. Altså du må jo komme deg videre på et eller annet vis. Og hvis du har en meny helt øverst, som er der på alle sidene, så har du på en måte løst problemet, og da er det litt enklere. Men jeg droppet jo den menyen for jeg skulle gjøre det så enkelt. Så you get some and you lose some. Greit, det var sletting. Vise svar da. Da skal du altså vise svaret for en bruker. Og da er det magien her i spørringen. Og nå har jeg som sagt gjort det enkelt. Jeg har ingen versjonshåndtering på spørsmålene mine. Så det gjør det veldig greit for meg. Jeg tar utgangspunkt i tabellen answer. Det er den jeg har som standard. Og det jeg henter ut fra den, det er selvfølgelig teksten. Og for å få det til å bli litt lettere nede, så bruker jeg den her as. Vi kan godt ta den med store bokstaver. Så answeret mitt, det vil etterpå hette bare A. Det blir det fin og greit array. Og questions.text, det kommer fra den tabellen som jeg joiner med. Og den er ask, for å bruke A og Q etterpå. Og det jeg vil, det er at jeg vil at for hvert enkelt svar, som altså er venstre siden min, så vil jeg for hver enkelt av de legge til det matchende spørsmålet. Og det vet jeg jo, for i tabellen min så tok jeg vare på spørsmålsideen. Hvis vi et lite øyeblikk går helt ned igjen og ser hva jeg hadde her. Answers, inneholdt, questions ID. Så for hvert eneste svar så har jeg den question ID som gjør at jeg kan lenke det ihop. Så det jeg rett og slett gjør er at jeg for hvert enkelt svar så sier jeg at vær så snill å slå det her sammen med det spørsmålet som det er svaret på. Og det er en left join.
hvis du ikke har gjort noe annet rart i koden din som du må ta hensyn til. Ja da, det er sant. Men det bør du egentlig ta hensyn til når du sletter spørsmålet. Ikke sant? For når du sletter spørsmålet, så bør du slette svaret for å holde det konsistent. Men uansett, så den left join, den har den egenskapen at du forteller bare hvilken tabell du skal slå det sammen med. Det er question. Og så sier du på hvilken variabel er det som forteller hva jeg skal hente ut. Og det er jo question ID-en på answer. Den skal være lik ID-en i question-tabellen. Det forteller hvor de skal lenkes ihop. Og betingelsen er at det her skal du hente ut fordi radene som brukeren er lik det som kom inn. Og noen ganger så bruker jeg prepared statement, så da blir det å binde med get og kjøre det her. Og så det som jeg synes er så lekkert, det er den der da, på 111. Siden jeg brukte A og B, så får du at det er A og Q, så får du bare Q og A. Ikke noe sånn der lange indekser. Ok, hvis du ikke kan join, hvordan gjør du det her da? Jo, da gjør du det veldig lett. Da dropper du alt som har med question her oppe. Ja, du har gjort det, Lars. Og det er helt greit. Du spør bare etter alle spørsmålene som han brukeren har svart på. Og så inni den røkka her nede, valrøkka, så tar du bare en ny spørring og henter du spørsmålet som har den question ID-en som du fikk tak i fra spørringen. Det funker jo helt greit, bare ineffektivt, men på et tegneserieproblem så har det ingenting å si. Men jeg tenkte i hvert fall, så det her da, det er ikke, holdt på å si, det er ikke state of the art, men det er en vanlig måte å gjøre det på da. Og hvis dere ikke skjønner det, ikke har lyst til å lære det i forhold til eksamen, så plukker dere det i to. Og gjør først en spørring etter answer, og så en spørring etter hvert enkelt spørsmål inn i valgløkka her. Og det går akkurat for det samme for meg hva dere gjør, men hvis dere har lyst til å ha en A på eksamen, så må dere kunne det. Men det trenger du. Det er ikke sikkert dere har satset på en A. Kanskje dere har lyst på en B, eller? Hvem vet? Så tok jeg vare på den her fra forrige opplegg. Vise absolutt alle svarene uten spørsmålene, bare for å ha det listet opp. Og da er det jo veldig greit. Da er det jo bare å velge ut tekst og user. Og jeg tar vare på user for å klare å gruppere dem. Og så tar jeg order by ID. Det gjør den som standard vanligvis, men uansett, for å få det i riktig rekkefølge, sånn så de kommer i den rekkefølgen jeg har svart på da. Selv om jeg ikke har spørsmål av det, så vil jeg ha det i riktig rekkefølge. Og da er det bare å kjøre rett gjennom den her, og her trenger vi ikke prepared statements eller noe. Og det eneste mikmakket jeg tar vare på her, det er at når jeg bytter bruker, altså hvis den nye brukeren jeg har, jeg har ikke sett før, så tar jeg en linje bare for å skille dem fra hverandre. Så da får du noe som ser sånn som det her ut. At du får svaret, og så en strek, og så svaret, og så en strek. Og det sto jo ikke engang i oppleggen, men jeg tenkte, siden vi hadde det i den forrige oppleggen, så kunne vi ta vare på det nå. Å vise alle spørsmålene, det er selvfølgelig bare sånn. Og det er nok en gang bare en select, enkelt og greit. Jeg tok også vare på typen, sånn at jeg kunne si fra for de få som var checkbox. Ja, det er det. Klokka er 11.00. Skal vi se, det var en ting til jeg ville vise. Ja, der. Det kan være greit å ha med. Vi har jo... Vi har primary key og not null og auto-inkrement og bla bla bla. Og så har du default. Det kan av og til være kjekt å ha. Så alle de her spørsmålene mine, de er jo tekst som default, og så er det av og til jeg bruker checkbox. Du kan jo spare deg for litt kode når du skal skrive. Da stopper jeg opptaket, og så åpner vi for spørsmål for de som har lyst. Og så er det jo lab etterpå.